Hei og velkommen til en helt ny episode av Minospillets spørsmålsoltene, Classic Mode, og i denne episoden skal vi ta oss av Captain Falcon, Up Close and Personal. Og det må jo bli karakterer som Mario, Lucario, Ryu, Ken, Beat the Trainer, Little Mac, kanskje Gandalf? Det må jo bli karakterer som liker å være close up da. Og det går for så vidt både Luigi og Dr. Mario også, så... Jeg regner med at det blir enten Mario, Luigi eller Dr. Mario, det må nesten bli en av dem, men jeg regner med at det er sikkert Mario som er mest... logisk, eller slik noe. Vi ser, jeg vil bruke den. Så da er vi egentlig bare begynne med Captain Falcon, og... Det må jeg være ærlig på, Captain Falcon. Det er ikke en karakter jeg har brukt mye. Donkey Kong, selvfølgelig, det passer bra det da. Han er jo oppklåsen. Klås han også. Men, nei, Captain Falcon seg selv er ikke en karakter jeg bruker så veldig mye. Jeg har rett og slett ikke brukt den så mye i det hele, under hele serien i det hele tatt, for å være helt ærlig. Ingen tema er perfect, det er ikke verst. Men, nei, Captain Falcon har jeg ikke brukt den mye, hverken i... Brawl eller noen andre spill, så det er ikke så veldig sikkert at jeg er så veldig flink med. Men, det kan enda gå bra for det da, det vet du ikke, men... Men så langt så har det jo gått ganske bra. Jeg har tatt det første ganske så fort her nå, så... Jeg har fått 0,8 begge gode, så det er etter hvert det. Da kommer det til meg Ryu, akkurat det jeg visste kom til å skje. Om ikke kom han, så vil i hvert fall Ken komme. Der ja, nice! Og nå er det nesten litt for lett da, for nå gjør det ganske bra. 0,8 to ganger, og så får jeg 0,9 nå. Hvis jeg fortsetter så bra, så kanskje jeg faktisk klarer å få en 9,9-man. Men det er jo ikke en umulighet det, at jeg kan klare 9,9 hvis det fortsetter like bra som det har gjort. Ja, det var Fennekin igjen. Nice! Ok, jeg må være ærlig med det. Voi er den som tar langs teamet, jeg ser, men det går for så greit. Der! Jeg traff, ja. Det er bra. Ut med deg, Voi! Jeg vet du er vår boy, men... han kan gå ut for det. For at jeg ville klare å gjøre den her så bra som mulig nå, ikke 0,6. Og burde jo fortsatt være bra nok til å få 9,9 hvis jeg fortsatt like bra som jeg gjorde med de andre. Skal vi se. Vi ser. Der ja. Åh, kom an, vi har bare dekk 2 igjen, så hvis jeg klarer å ta dekken, så er det veldig bra. Der ja, og... Så... Der jeg spiser litt, sånn at jeg får litt hell. Eller litt mindre prosentskade, for å si sånn. Men da var vi ferdige med dem. Da fikk vi ta med... Oi, 0,9! Wow! Det er ikke verst. Og så var det Little Mac da. Kom igjen, Little Mac. Close up. Jeg tror Captain Falcon får Master Hand uansett, men jeg er ikke helt positiv på det. Kom igjen da, hvis jeg klarer det... å få tatt deg nå uten å tappe, så er det veldig bra. Ja, selvfølgelig. Det var du som måtte få den, ja.
du er ikke sær med meg! Vet du hva, jeg har gjort det så bra med Captain Falcon nå at jeg har faktisk lyst til å gjøre det med en ticket. Bruke en ticket. Jeg trenger til å prate, faktisk. Det er bare på grunn av at han fikk den der itemen der, tenker jeg. Ok, du var litt verre å få ut, tydeligvis, i forhold til de andre. Der ja, endelig. Jeg hinner ikke med at jeg får så veldig bra poeng som der, men... Nei, 0,3. Hadde jeg klart det mye bedre, så kanskje jeg faktisk har vært så heldig å ha fått en 9,8-greie eller et eller annet sånt, mens jeg startet, eller ja, i det jeg kom til boss-fighten. Jeg har seriøst litt å prate i denne episoden, jeg tror vi. Vi bare speedrunner vi med Captain Falcon, den er så rask, så... Da går dette her så fort som bare det. Sånn. Ok, da har vi klart han. Og da... Er det vel egentlig bare å slåss mot Master Hand? Vil jeg tro? Eller Bowser, det passer faktisk ganske bra det også da. Ja, Bowser from Closed Combat, det er jo faktisk ganske... bra choice, vil jeg si. Ah, come on! Der ja! Da tok inn. Og da er det Gigabowser. Sin tur. Som også passer bra fordi at det er close combat, så. Ah, come on! Wow, Bowser! Nei, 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 jeg skal ikke tape, jeg skal ikke tape! Åh, jeg kommer til å tape, jeg kommer til å tape, jeg kommer til å tape! Wow, det er under at jeg ikke har tapt den da! Det skulle jeg ikke sagt, vet du, for da hadde jeg tapt den med en gang etterpå! Ja, nå får jeg til 9,9 likevel, så da dropper vi det. Åh, come on! Falcon Punch! Men det gikk jo bra med Captain Falcon da, helt til jeg kom til Little Mac. Og da var det vel egentlig ganske så stopp, for å si det sånn. Men det betyr i hvert fall at hvis jeg prøver Captain Falcon flere ganger, så skal jeg jo teoretisk sett klare å få 9,9 med. Det burde ikke være så vanskelig å få tak til med han da. Men jeg mener når jeg klarte å slå ut alle med å få 0,8 og 0,9 hele veien, så... Og det var bare Little Mac som ødela, så... Skal det ikke være så veldig vanskelig å tro at du må kunne gå an og få en 9,9, men... Jeg er ikke helt sikker på hva som egentlig foregår i det bildet, men... Det ser ut som Captain Falcon viser fra Mosa sine til prinsessene, eller et eller annet sånt. Det er jo noe sånt. Det er jo fint langt ifra, tror jeg. Ja, den passer jo for sånn ganske bra, da. Yuri, ja, hun er assist trophy, og så får vi Justin Belmont, så får vi dem fra WarioWare-serien, og så fikk vi tale min musikk fra... Det vil jeg ikke vise oss, nei. Men det er greit det. Og så trykker jeg feilen opp. Men det var i hvert fall Captain Falcon sin Classic Mode. Og det gikk jo egentlig ganske bra da, helt til slutten. Så det er ikke verst. Men da er vi ferdige med Captain Falcon, og så håper jeg dere likte å se på denne episoden her. Og så er det veldig stor pris på om dere trykker like, abonner og hele den pakka der.
gjerne del video med venner og familie og katter og hunder og tørketrommler og alt som for det hjelper kanalen til å vokse. Og så ses vi i neste episode, hvor vi da skal ta oss av Jigglypuff, All Original, All 64. Takk for at dere så på, og ha det bra!